Like alle. Så på vegne av alle svartrussen så vil jeg takke for samarbeidet og takk til russen min for en super og uforglemmelig feiring. Og jeg tror alle har koset seg i de her 17 dagene. Folk her i dag. Jeg skal snakke litt om russetida, så skal jeg takke litt for oss.